Når jeg går til skolen, kan jeg hinke på et ben. Se hvor flink jeg er, jeg kan krysse en hel plen. Skjene flate stener på vannet er helt topp. Og holder jeg på lenge nok, så får jeg til et hopp. Når skoleklokka ringer, løper jeg på raske ben. Men uansett hvor rask jeg er jeg veldig selv. Læreren er sint og sur, nei, slettes ikke bli. Han venter på min unnskyldning, og det jeg har å si er ups. Sen igjen, det var ikke meningen. Men jeg er ikke en raring, for jeg har en forklaring. Og hva er forklaringen den gangen her? Jeg var på et skole, så fløy en ørn og tok sekken min. Og så måtte jeg følge etter ørna på fjellet. Men der fant jeg to fjellklatrere som hadde satt seg fast, og jeg måtte hjelpe dem ned. Åja, og hvordan klarte du det da? Jeg bar den på ryggen, først den ene, og så den andre. På skoleveien hjem er det mye å finne på. Sparke ball med venner, eller plukke fine strå. Og den som leter lenge nok, kan finne noe tøff. Det finnes mange fine skatter i en bortgjemt grøft. Milla, nå må du komme hjem! Å nei, jeg skulle vært hjemme for lenge siden nå. Men når man har det gøy, er dette nå tiden til å gå. Jeg skynder meg av sted for å unngå klammeri. Imens jeg tenker på noe lurt som jeg kan sjekke og si. Jeg sier ups. Så hva er forklaringen din denne gangen da? Jeg var på hjem og så et lys på himmelen. Først trodde jeg det var en stjerne, så viste det seg å være en UFO med sånne grønne menn inni. Så hadde jeg kjørt seg vel og spurte etter veien. Og da måtte jeg forklare den veien. Og det tok litt tid, for de var ikke så flinke til å snakke norsk. Ja vel, og hvor hadde de tenkt seg enda? På butikken. De hadde lyst på godteri. Men nå er det min tur til å vente på av pappa. Hvis han er i butikken, sitter jeg på denne trappa. Jeg sniker meg etter, og i og bort en krok sitter pappaen min med nesa i en bok. Han sier ups, og han er sen igjen. Det var ikke meningen, men han er ikke en raring, for han har en forklaring. Ups, og han er sen igjen. Forklaring.